Vet dere hva den nye kulturministeren har gjort? Hun har lagt ned ARK-senteret, og nå skal hun bygge Husflidsenter der. Hun er fin. Hun er grei, grei. Se på han nå. Vi får stikke opp oss og se oppe på NRK om vi kan bruke noen av de fisle-studiene de har der. Det kan vi sikkert. Men først, headlines. Bli med til sagnomsuste Utøya, der Alex rekonstruerer boksekampen mellom Tyson og Holyfield med hjelp fra en av sine nærmeste venner. Hadde Jürgen Habermas bulimi? Var Sokrates koneplager? Kan Eivind Solås besvare disse spørsmålene forkledd som bie? Lever Elvis? Ja, sannsynligvis. I hvert fall er Priscilla Presley observert på Notodden. Hei. Hva skal du for noe? Du har veldig dårlig tid, for jeg skal ut på åpningen av det nye Husflidsenteret. Lahnsteinstova ut på Snarøya. Herregud. Lite døv TV-resepsjon. Så er det bare menn som jobber her. Hallo. Hallo. Hva er det største TV-studio dere har inne her? Studio 2. Vera Vera Studio. Vera Vera Studio? Yes. Hva har du sagt for noe? Yes, sir. Yes. Hvem har du lært det av? Nå skal dere se en liten jingle og hva jeg mener om andre TV-kanaler. Følg med nå. Nå står Jostein Flo her inne i nye Bambi-drakta si og pumpe jern. Skal dere komme inn og titte, eller? Nå kan man jo si at jeg egentlig har overtatt det studio her, da. Veldig bra. Nå skal vi se et innslag hvor jeg er ute sammen med en av mine beste venner. Jeg sier ikke mer enn Utøya. Følg med meg. Da det så som vanskeligst ut, så var jeg på Utøya. Utøya, det er der ute. Hva heter den fjorden her? Tyrifjorden. Tyrifjorden, ja. Det ligger rett ved Tyrifjorden. Det er et veldig fint sted. Det er rett utenfor Oslo. Borte her ligger Hønefoss også. Sånn som dere sikkert skjønner nå, så har vi funnet AUFs sommerleir her ute på... Hva er det den fjorden heter? Tyrifjorden. Se bildet Jagland har. Jagland er en lite porno. Han må ha bare den råeste limoen, ikke sant? Det er så bra, Jagland og meg. Vi har akkurat samme interessene. Fete biler, kule damer og kule biler. Og dødsbra biler, egentlig. Hei, Jagland! Hei, Jagger! Har du sluttet deg til vår bevegelse? Ja, jeg har det nå. Du, Jagland, det jeg tenkte på nå. For at du skal få mye bedre velgere, og alt skal bli mye bedre, og alt bare, at verden din bare skal bli en liten lykkeklump. Så tenkte jeg det, at vi kunne ta, for vi skal kjøre den båten der, og da kunne vi rekonstruere boksematchen mellom Evander Holyfield og Mike Tyson. For norske seere. Det hadde ikke vært kult. Så er du Mike Tyson, og så er jeg Evander Holyfield. Det er du som skal bytte, det blir lite kult. Kan du bare ta mikken litt, Jagland? Ja, ja. Så kan du ta en liten sang, for jeg må bare bort her og ta en liten kaffe først. Sang? Titt kameramannen min under der. Det hadde ikke vært noe særlig. Veldig fint. Da må vi lage sånn at dette her, det må fungere som sånne ringer. Sånn, når du blir slått etter, Jagland, så må du ta imot slag. Det er jo lite kult. Det er jo ikke lov å sende boksing på fjernsynet. Ja, men ikke at vi lager bare filmtreks. Boksing var jo på TV 2 nå. Ja, men er ikke dere NRK? Eller ARK? ARK, ja. Det står for Alex Rosén, skrekkastning. Skal vi starte rekonstruksjonen? Vi kan ikke ha noe godskamp, det er ulovlig. Da får jeg oppslag med en gang i avis, det gjør noe ulovlig. Er du fra Lierskogen? Hører du det? Ja. Men du står ikke rolig. Nei, men jeg er jo boksere, står aldri rolig. Det hadde vært lite bra når du skulle holde et statsministertale. Hadde du alltid bare stod der og, Halla! Nå skal vi ta statsbudsjettet først. Så du boksekampen? Nei, jeg gjorde ikke. Jeg så et lite utdrag på fjernsyn da.
Ja, for det som skjedde først da. Det er ikke lov, det er ikke lov å sende den boksen. Ja, vi skal ikke være voldelige, for vi ikke sant? Jeg skal ikke banke deg nå, Jagland. Ja, det klarer du. Jeg ser på den kroppen din. Det er kult, Jagland. Det er dårlig greie. Jagland mobber kroppen min. Det er bare antrekket din som er nå. Du får ikke meg til å bite deg i øret, altså. Nei, det gjør jeg ikke. Dette har du sett frem til i flere uker, men det får meg ikke til å gjøre det. Jo, jo. Vi har nå kommet over. Der borte har vi den andre siden, det fastlandet. Der Utøya. Det vi skal gjøre nå at fra dette langgangsfartøyet skal jeg og Jagland nå gå i lav gange i stridsposisjon opp mot det hvite huset der. Se på alle de der teite journalistene! På bakover! Du er lite kult at du blir sånn, da. Du er lite, Sema. Se alle de journalistene. Gå bak av der! Gå bak av der! Jeg skal være livvakten din nå, skal jeg ta dem. Gå bak av der! Jagland, hvis du sniker deg først den der og legger deg i skyttegraven der borte, så tar jeg den der. Ok, da har vi klart å snike oss inn, nesten uten at noen så oss. Jeg vet ikke om dere har sett ut av en gang, jeg har sånn å se ut, den ser ut en sånn ut. Hva? Var ikke det en kul dag? Dere lærer å stå i kø her også, jeg. Det er veldig fint. Da står jeg nå utenfor kartet over Utøya. Her kommer vi i land med båten. Inn her er låven, og der har vi rusverkstedet. Rusverkstedet er det morsomste, der får du nye nyrer. Her. Alex heter jeg. Linn Kristin. Linn Kristin? Inger Kristin. Inger Kristin, ja. Du liker å legge et sånt litt lavt lokk på fornavnet ditt? Mm. Nei. Er det alltid matkø på Utøya? Ja, er dette her et sånt virkemiddel for å få det til å virke som om det er gamle Gerhardsens dager? Nei, men når det er 1000 mennesker på øya som skal ha middag, så er vi nødt til å stå i lille kø. Men dere... Ja, hadde det vært Fremskrittspartiet, så hadde de vel hatt McDonald's der. Hvis vi i mellomtiden har bygget opp utgifter som ikke lar seg forsvare. Her. Helt bakkerst. Der er jeg. Nå skal vi høre hva Jagland sier, og etterpå så skal jeg spørre spørsmål. Følg med. Hallo, Dragger. Veldig bra, der er mikken min. Den fikk jeg ned dit. Yes, nå skal jeg takke for en veldig bra tale. Jeg har en mic der og en der og en der, så jeg har TV-Norge, og det var full bag, ikke? Yes, men det jeg da skal si er det at jeg synes det er innmari viktig da, i Oslo, i stedet for å bare ha en vei, sånn at alle bilene står i kø der hele tiden, pumper ut eksos, så lager vi fem. Mere veier i byen, og det er bare, også må folk slutte å kjøre i midterste filen, det er jeg så lei av. Vi må ligge ytterst til høyre, for der går det tregt. Så kan vi som skal kjøre fort kjøre i venstre. Halla, Jagland! Så var jeg der med en gang. Jagland, vi tar den matchen på båten tilbake da, hvis ikke tør. Yes! Det hadde jeg ikke trodd om, at du skulle dekke meg så mye. Jeg har funnet at vi ikke har lov til å bokse på norsk jord, men vi har lov til å bokse på norsk vann. For det er internasjonalt farvann. Jeg gjør det ikke hvis ikke du har lyst. Ja da. Å rekonstruere den boksekampen. Det jeg tenkte var bare at vi skulle være der. Jeg kan ikke bite noen i øret. Det du da gjør... Jeg kryper på å spille Tyson. Du tar den, og så gjør du som du sa. Du tar et triks. Ja. Så med, sånn at det ser ut som jeg biter deg i øret. Ja, det gjør vi, men da må vi bare... Nei, det er det du gjør, ja. Det er det jeg sier at du kommer til å gjøre, derfor vil ikke jeg bokse med deg. Nei. Ja. Det er dritkult, da. Det er dødsbra. Jagland, du vet at det finnes filmtreks. Ja, men du vet det. Nei, vi kan gjøre sånn. Nei, den er øret! Dritkult. Nå bare beamer vi oss ut av bildet, for nå har vi vært på ute, og nå er vi lei av det. Så nå bare beamer vi oss ut av det, og gjør sånn. 1, 2, 3, og så gjør du sånn. 1, 2, 3. Jostein, hva er det du holder på med manualene mine med nå?
Det er damer, dette. Det er verste av et Jostein Flo. Jeg sprøm av. Se dette dårlige studioet. Går han å ha et så dårlig studio? Glasskuppel da. Jeg vet hva jeg gjør. Jeg tar dette studioet her, så bygger... Så bygger jeg dette studioet her, sånn at det blir sommeråpent studio. Og da trenger jeg en gjest. Og så... Klaus Wiese. Jeg tok den på fersken og hengde opp det bildet der i går. Han ville være sammen med de andre. Jo, sommeråpent studio. Jeg trenger en gjest. Og så trenger jeg Hawaii-skjorta med. Der er Øyvind Solas! Vil du være mitt intervjuobjekt? Ja, hva skal du spørre om det? Jeg tatt meg Hawaii-skjorta til meg. Se på Hawaii-skjorta med. Se Hawaii-skjorta med, og så se på kameramannen min. De kommer se deg. Kom her, Solas! Kom! Nei. Her er alle pikene. Der er du, vet du. Ja, den er elegant. Jeg vet at der tror jeg. Så må vi ha gull der. Vi må ha gull. Vi må ha gull. Nei, biedrakt! Du må være bie! Nå ser du ikke som en flat hjerne. I'm a human fly, and I don't know why. Cause I'm bzz, bzz, baby, just because I'm a human fly. Banan. Åh, der har vi Bambi. Bambi har med det sommerting. Kylling er sommerting. Ja. Seilbåt. Yes, det er sommerting. Men du, den var jo søt. Men hvor er han? Kom. Halla! Ja, da er vi fullesjukt til deg. Alex Rosén. Eivind Solås. For. ARK. Stig inn. Vær så god. Hei, hei. Skal du ta bildet av meg? Ja, nå skal vi bare ta bildet av deg. Så hvis du lurte på hvis det var mulig for deg å bare stille deg litt sånn inne i hjørnet der. Ja da. Da tar vi et dobbeltbild av deg, så har vi bare, da har vi i hvert fall med deg i vårt program. Sånn. Er du klar? Ja, da er jeg klar. Da sier vi 5, 4, 3, 2, en. Kjør! Snekkerpiken! Hvor er det Studio 1 ligger? Du, jeg har inntrykk at det lå... Inn der? Ja. Der ligger det. Nå skal du entre... Nei, vent da. Du må entre som en av mine gjester. Så sier jeg... Kom med! Da skjønner jeg at du skal inn. Ta-da-ta-ta-da! Down, down, down! Da-da-da-da-da! Da-da-da-da! Da-da-da! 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 Øyvind! Solås! Da-da-da-da! Da! Dritbra! Men nå har jeg liksom introdusert deg sånn. Og jeg synes at det er veldig morsomt å kunne få lov til å introdusere en sånn mann som deg, for at jeg har vokst opp med deg på TV. Inne i TV-apparatet? Ja, jeg husker det så godt. Jeg husker det veldig godt når du drev med sånne klassiske musikkprogrammer. Åja. Husker du det selv? Ja, litt av det. Så tar vi alle disse tingene her, uten å gjøre dem der, og lager vi sommerstemning. Det jeg hadde tenkt til, det var å snakke om sommeren. Prøv å plan den en gang til, da. Hva er dine beste sommerminner? Du, det er en... Vet du hva det er? Den høytidlige, jeg vil ikke fortelle om et høytidlig sommerminne. Det var, jeg kunne være mellom 11 og 12 år, jeg var veldig opptatt av det religiøse. Og så var vi på ferie på en prestegård, og så døde en kylling. Og da fikk jeg min livssjanse, fordi at da skulle den begraves med brask og bram. Og det er mitt vakreste sommerminne. Ja, der har vi en kylling. Nei, men du... Der har vi en lik igjen. Er det en lik? Dette er gripende, det. Men det er noe med det når døden møter deg som barn også. Ja, det er det. Det er det. Jeg tror det at sommeren på en måte er veldig fin, men at den er veldig tung. Ja, den er svært tung. Og hva kommer det av? Se, det er en annen historie, kan man kanskje si, men jeg tror også det for eksempel at Kierkegaard og Sartre, ikke vil snakke om fru Sartre, det er vanskelig å si fru Sartre. Ja, for fru Sartre. Ja, fru Sartre. Fru Sartre, hun het egentlig Simone Beauvoir. Ja, det var det, ja. Ja. For at de gifte seg aldri, vet du. Han var litt imot det, hun var for flere ekte menn. Ja, men han var vel litt imot det, han også. Ja, han var for flere fruer. Ja. Det er sånn gutter, det. Ja. Liker du Schopenhauer? Ja, absolutt. Men han sier for noe liv er en lidelse, den eneste utveien er døden. Ja. Ta ditt eget liv med en gang og befri deg selv. Ja, nemlig. Og det synes jeg bør være grusomt. Ja, det bør være konklusjonen på sommersamtalen. Ja, på sommersamtalen. Ja.
Det bør være konklusjonen, skjønner du hva vi prater om, eller? Det ikke kult? Jeg i den gode familien nå. Jeg i NRK-familien, og det så deilig. Har du hatt ferien i den da? Nei, jeg har aldri ferie. Ja. Men hvis jeg får ferie, går jeg, blir jeg helt sånn, går det på nei, 200 du... og koker i huet, og så løper jeg ring. Ja, men du er livsvarig ikke av ferie, altså. Jeg prøver, en gang så prøvde jeg ikke av ferie. Er det det? Og jeg ble... Ok, dette er glimrende TV. Mine damer og herrer, jeg så fornøyd. Tilbake til meg selv i studio. Og en applaus for Mr. Sun Ace. Dere skal nå snart få lov til å ta del i en oppsiktsvekkende Elvis Presley meningsmåling. Men først skal vi besøke en annen konge, nemlig kong Carl Gustav. Lisa Marie Presley og Michael Jackson hadde fått barn, ville 1,8 millioner nordmenn ønske at barnet skulle ligne mest på Elvis, mens 10% av befolkningen ville ønske at det lignet Michael Jackson mest. I dette råttende studio så er det bare ett bra møbel, og det er det. Se det bra møbelet. Ikke sant, Flo? Hør Flo, da. Jostein Flo pumpe jern. I Bambi-drakt. Han er gæren. ARK sendte meg til Elvis-festivalen i sommer. Det var veldig morsomt. Men for å få det skikkelig bra, og gjøre det like bra som jeg alltid gjør, så er vi nødt til å få en skikkelig pangstart. Ikke sant, Flo? Og nå, Elvis. Ladies and gentlemen, directly from nei, Oslo. Nei, du må si det på dansk. Kan jeg si det på dansk? Ja, nei, var det ikke dansk? Var det ikke dansk? Hva tror du? Var det ikke engelsk i Danmark? Ja. Hei, André. Mine damer og herrer fra Oslo, Alex Rosén. Yes, tusen takk. Du må ta også og rope opp han fra festivalen. Mine damer og herrer, Oddvar Bjørndalen fra Nordorten. Yes. Nei, altså det som er viktig nå med kamera, er at kamera, at han kommer inn i bildet sånn at ikke jeg syns. Skjønner du? Sånn at han kommer inn i bildet liksom. For da vet vi ikke at vi ikke står overfor denne dumme døren. Ja, da kan vi begynne. Mine damer og herrer, fra Nordorten, Oddvar Bjørndalen. Yes! Oddvar, jeg synes det er helt utroligt, at det er en meget, meget stor ære at være her i dag i Nordorten, da du har inviteret Alex. Yeah! Ja, altså, vi har fått laget en plansje som Alex skal få overrakt her av meg. Kan du komme hit, Alex? Kan du se hva det står på den? Yes. Uten å virke for blærete og stygg også, så har jeg faktisk en liten klump i halsen av følelser nå. Og nå over til selve grottemål. Yes, yes! Folkens, det har vært dødskult å være her. Nå det Brisilla-konkurranse. Har du fått stille opp i Priscilla-konkurransen? Hva skal jeg gjøre der, da? Du kan være kokk. Nei, da. Jeg mente at du skulle stille som Priscilla, da. Du blir med. Kom igjen, da. Her har vi en ny deltaker til Priscilla-konkurransen. Hvorfor tror du at du kan vinne Elvis Presley, Priscilla Presley, lukker deg konkurransen? Se den, da, nå. Nå blir du glad.
Det blir finere og finere dette her. For dette her blir jo ikke helt riktig hvis ikke jeg har en presella altså. Ok? Følg med. Presella, nå kommer du løpende der nede fra. Hvis du går litt lenger ned, så løper du mot meg. Og så finner vi skikkelig bra love scene her nå. Ok? Følg med. Veldig bra. Du må løpe fortere. Dra på litt da. Klint her. Åh, så koselig. Var ikke det koselig? Vet du hva? Vi driter å dra på den der Elvis-festivalen. Vi drar rett til byen på T-banen, og så ser du på fotballstøvla mine. Kom igjen. Over til Alex. ARK er slutt. Det hele er over. Men det er ikke bare Alex Rosén som har skyld i at dette programmet ble så bra. Det er elektrikere, journalister, researchere, lysfolk, etc. Mine damer og herrer, ta imot Staben. Trying hard not to show it.